Hei, hei. Jeg heter Boni Vik og er stipendiaten ved Håndverksinstituttet i treskjæring. Og stipendiatperioden bruker jeg til å prøve å få et større og videre bilde av hvordan historisk treskjæring har vært. Fordi treskjæren i våre dager, han jobber stort sett med å kopiere og rekonstruere gamle ting. Enten det er kunst eller gjenstander, forskjellige ting laget i tre. Og det er på en måte det som er etterspurt. Til tross for det mange tror, så står ikke treskjæreren i våre dager og skjærer barometerholdere og stygge klokker som folk kan ha på hytta si. Det er det ikke noe marked for, det er ikke det som blir etterspurt. Det som blir etterspurt er kompetanse rundt det å forstå historiske ting. Så jeg bruker stipendieperioden min på å sette meg inn i forskjellige gjenstander fra forskjellige epoker og liksom lære mer om helheten rundt det. Alt fra liksom politikk til naturforhold eller verktøy, materialer, alt mulig som gjør at jeg får et sånt bilde som, av det jeg jobber med, som gjør at tingen blir så bra som mulig. Denne rekonstruksjonen eller kopien eller hva nå jeg lager. Så denne våren her så hadde jeg tenkt å reise rundt på Vestlandet og se litt på forbindelse mellom bygninger og båter i gamle dager og dekorasjoner på disse da. Og så kom koronaen og gjorde noe med det, så da ble jeg litt støkk her i Skåne. Men så kom det et prosjekt nærmest rekende på en fjøl, fordi det var jeg og min kjæreste, vi kom over et uthus, en løve, på et gammelt fiskartorp her i Skåne som skulle rives. Og så spurte vi om ikke vi kunne få materialene som var revet. Og det var helt greit, og det viste seg å være ganske morsomme ting da. Eller det så vi jo, det var jo derfor vi spurte om det. Så hvis man ser her da, så har man en av disse bitene fra det som kalles et bulhus. Det er ikke så veldig kjent i Norge, men teknikken kalles skiftesverk. Det er liksom navnet på hvordan denne byggeteknikken er. Og det er litt vanskelig å forklare, men det er en teknikk som, hvor man setter opp stolper i hjørner og sånn for å lage et hus. Og så er det spor i disse stolpene, og så sløyder man svære, breie planker ned i disse stolpene, som utgjør da veggene i huset. Det kan, for de som ikke har så veldig greie på det, så kan det mest forklares ved at det ligner på en stavkirke, bortsett fra at i stedet for at alle stavene og plankene står som de gjør i en stavkirke, så ligger de på tvers. Det er liksom hovedforskjellen. Dette er en teknikk som er kjempegammel. Den er, kan være helt tilbake til steinalderen egentlig. Men her i Norden så slo den gjennom mest da de norrøne folka begynte å reise sørover i Europa, ned mot Svartehavet og Istanbul og sånne ting. Nikolajvar, for å handle, og da reiste de gjennom Russland og Ukraina og Hviterussland og disse områdene der. Og der oppdaget de nye byggeteknikker som de ikke var vant til. Det var blant annet laft, og det var skiftesverk, og det var bindingsverk. Det tok de med seg hjem igjen og begynte å bygge de teknikkene. Tidligere hadde man jo da svære sånne langhus med nedbygde stolper. Skal vi ta en pause der? På norsk så omtales denne skiftesverkteknikken mest som sleppverk. Det høres litt sånn uærbødig ut, men det er altså, eller slepplaft som det også kalles. Det er samme teknikken, men det er bare veldig sjelden at det er hele hus som er gjort på den måten. Det er ofte en bygd her og der. For eksempel innervegger i lafthuset. Lafthusene ble jo populære i Norge, Finland, Nord-Sverige, sånne steder hvor alt tømmeret er kjempelangt og høyt og rett, og er av gran eller furu. Og bulhusteknikken, eller skiftesverkteknikken, ble mer populær der trærne var bulkete og rare og feite og korte. Fordi fordelen med denne teknikken er at du kan lage så store hus du bare vil av småbiter av tre.
Det er ikke akkurat dette her en småbit, men altså den har ikke den lengden som man ville trenge hvis man skulle lage et stort lastehus. Det som er litt morsomt med den greia her nå, er at bulehusene er rett og slett besittrydda i Skåne av forskjellige grunner. En av hovedgrunnene er at på slutten av 1600-tallet så var det begynte det å bli skikkelig mangel på tømmer, og derfor sa kongen at all eik skal tilhøre adelen eller kongen og skal brukes til å lage krigsskip. Og folk kunne selvfølgelig kjøpe eik fra adelen, men det ble svinedyrt. Så i stedet så gikk rett og slett alle skåningene over til å bygge bindingsverkshus, hvor det da er langt mellom stolpene, og man fyller opp med leirklin i stedet, sånn at det er et minimalt forbruk av treverk. Hvis vi ser på denne planken her, så er jo den 4 meter lang eller noe sånt. Den er ofte nesten 70 cm brei, og den er 13 cm tjukk. Det er nesten 200 kg brei. Dette er bare en av plantene her, som vi har plukket med. Og vi kan gå videre og se litt på det andre materialet. Det som er spennende med dette huset her, er at det er et hus som er satt sammen av kanskje, ja, i hvert fall 3-4 hus. Før det da ble denne løa på Fiskartorpet, som da var det femte huset. Og nå er planen da at vi skal sette det sammen til å bli det sjette huset, faktisk. Så det er litt spennende, for det er mange, mange teknikker. Denne planken her tilhører en av de eldste delene av huset. Det er ca. en vegg bevart av det. Så har du en vegg som er av noe helt annet. Den er av sagde eikebord som er halvparten så tykke. Og så har du en vegg som er av svære, breie granbord av alle ting. Og så er det litt sånn forskjellig da. Så planen er å bruke en del tid på å prøve å rekonstruere dette, fordi hele metoden som jeg har valgt for stipendiatperioden min er å finne fram et fragment, så prøve å bygge en helhet rundt det fragmentet, fordi det er en sånn veldig god læring. Altså det er man setter i gang tankeprosesser som er veldig fruktbare når man jobber med rekonstruksjonsarbeid. Så enten det er at du finner et lite beslag i metall som er brukket av, og prøver å finne helheten rundt det, eller om det da er deler fra et hus, deler fra en båt, deler fra forskjellige ting, og liksom, ja, bruke det som en sånn teknikk for å lære. Produktet som kommer ut av min stipendperiode er ikke masse rare utskårede ting nødvendigvis, det blir en del av det, men det blir mest den kunnskapen som jeg klarer å tilegne meg. Så da skal vi gå opp og se på noen andre av disse fragmentene. Her har vi håndverkslaboratoriet, hvor alle disse vitenskapelige undersøkelsene foregår. Her ser vi mer av den samme veggen som vi så der nede, og det er helt gigantiske dimensjoner. Disse her er jo hogd med øks, og er antageligvis fryktelig gamle. En planke som ligger her er en tydelig saget planke, hvor man ser dette brekket, som det tydeligvis heter, som er den delen av planken, eller av sokken som sagen ikke går igjennom, men som man brekker opp til slutt når man sager, for eksempel på oppgangssag. Jeg tror ikke dette er oppgangssag, for det er voldsomt sånne buede sagsnitt her. Så det er mulig at det er to mann som har stått en opp og en nede og sagt den planken der da. Men den planken er halvparten så tykk som disse svære beista, og er da tydeligvis fra en annen tid, mest sannsynlig, og kanskje fra et annet hus. Dette her vet jeg jo selvfølgelig ingenting om enda. Jeg har akkurat liksom hentet huset og prøvd å begynne å dokumentere, så jeg har ikke kommet så fryktelig langt med akkurat det. Men planen da, er å måle opp og registrere liksom alt som går an å finne av informasjon i disse plankene. Og så bygge, eller lage små modeller da, i 1-10 av alle de forskjellige plankene, og så prøve å sitte med som et puslespill da, og pusle det sammen til å bli et hus. Det blir jo ikke det huset som en gang eksisterte, for det kan det på en måte ikke bli.
hvis man skal bruke alle delene da, fordi hvis det er fra forskjellige tider og sånne ting, så har det vært, ja, det er så mange forskjellige ting, fordi denne bulhustradisjonen, den forandrer seg jo gjennom årene dine. Men mest sannsynlig så er det på en måte kanskje 300-400 år med bygningshistorie som ligger i dette materialet, og som man da kan lære av og se utvikling og i det hele tatt. Ja. Ganske spennende greier. Jeg tenkte kanskje at helt avslutningsvis så skal vi gå og se på noe helt annet som også er på gang her på bruket for tiden. Jep, da er vi i en sånn annen skala av type prosjekter. Dette her er en rekonstruksjon av Hovemadonnaen fra Vik i Sogn, som er et sånt evighetsprosjekt som, eller jeg håper jo ikke det er det da, men det har vært ganske lenge. Det er jo da, altså, en, originalen er en skulptur fra 1200-tallet, som har blitt veldig, veldig ødelagt på et tidspunkt. Noen har tatt rett og slett øksa og hogd hele figuren av her, i det området her. Så det eneste som er bevart er derfra opp på originalen. Men når menigheten i Vik skal få en kopi, så vil de jo selvfølgelig ha den komplettert. Så da har vi da rekonstruert sånn som det muligens har sett ut her nede da. Og det er også en sånn der type jobb som er, da er det veldig viktig at man har greie på stilen og skjønner hva som er viktig i, for å få det til å stemme. Siden hun var hogd sånn midt på her, så var det jo starten på en del sånne foldekast og sånt som fortalte litt om hvor kjolen og kjortelen ville, og kappen ville falle nedover. Men allikevel så er det helt, det er ren oppdikning det som foregår her nede, men det er jo selvfølgelig basert på andre figurer. Og det er liksom hele poenget, at hvis man ikke har veldig peiling på sånne figurer og har sett mye av det og satt seg grunnig inn i det, så er det ikke så fryktelig lett å få dette til å bli riktig. Men nå, altså riktig vet vi jo ikke om det er, for det er ingen som vet hvordan den egentlig har sett ut, men det er i hvert fall et velbegrunnet forslag. Så det er altså masse sånne typer prosjekter som jeg driver med. Nå har jeg bare valgt fram to stykker, for det er de som er liksom oppe i dagen akkurat nå, men jeg har mange andre, og jeg håper at senere kan jeg presentere flere av disse greiene. Ok, takk for meg.